En av til du en som vokser, da kan du nå omrende ut. Og dette fra en annen tid, og så da få det her til å bli forståelig for et publikum, har vært veldig, veldig vanskelig. For dette må folk, og det pågår jo, ja, 8 år er det vel, 8-10 år. Dette skal da ned på under 2 timer. Helst ikke mer enn 1 time og 40 minutter, som den filmen på cirka. Det har vært utrolig vanskelig å få fortalt en historie slik at alle kan forstå det. At en ungdom i Oslo kan forstå historien. Like greit som en som kjenner historien veldig godt fra før, at begge to skal få samme opplevelse av det. Det har vært veldig vanskelig. Så har det tatt veldig lang tid fordi at å finansiere en film som koster så mye som denne gjør, fordi at norske filmer lager stort sett i Oslo. Grunnløkka, og da behøver du ikke bygge noen, da finnes jo alle bygninger, alle biler, alle klær, alt finnes, bare ta med kamera og filme. For den filmen her så måtte du bygge en hel by, fordi at de har jo brent, alle tyskerne brente jo alt i Finnmark og Nord-Troms i 45. Den brente jo taktikk, så det eksisterer ikke noe hus, så vi måtte bygge opp det. Og alle rekvisitter, altså ting, pulker som du bruker, og drikkekar, alt det du bruker måtte vi lage, eller kjøpe, eller leie. Og alle interiørene, kirkeinteriørene, alt måtte bygges. Så, og kostymene, alle kostymene måtte syes. Spesielt det samiske, og alle vet jo at en pesk koster jo 10.000 kroner, for det tar vel 3-4 regnstyr for å lage en pesk, og skammer er veldig dyre. Så alt det der ble så dyrt at vi på et tidspunkt ikke visste om det ble noen film i det hele tatt, fordi at det kom til å koste over, godt over 50 millioner. Og problemet for meg, og å overbevise folk som skal da gi penger, det er filmfond, det er private investorer, først og fremst private investorer, om at alle sa at dette er en tragedie, det er ikke en happy ending. Så kan man ikke få en happy ending da. Og så er det går ikke an, jeg klarer ikke det, det er som å lage Titanic, og så slutten på Titanic blir at skipet egentlig ikke synker, men plutselig dukker opp igjen, og alle overlever. Så det kunne ikke jeg gjøre. Så jeg ville fortelle historien så nært til det som skjedde som mulig, og da fortelle det gjennom Ellen Skum, eller bare en kvinne. Og det vi fant ut var at de første som merket det der med drikkegreier i Kautokeino var kvinnene. Fordi at mennene ble syke, og de forsvant, var borte, og kom tilbake og skyldte handelsmannen masse penger. Så de måtte da ta av flokken, så de så flokken bli mindre og mindre, og mannen ble sykere og sykere. De var de første som begynte å reagere på det, og opponere. Derfor er det en kvinne som er filmens fortellestemme. Og det er ingen som har gjort før, og sånn sett så er denne historien veldig original, og sett kun gjennom hennes øyne. Det er hun som forteller det til sønn, som sønnen og faren til, var jo med da de på skafottet. Og det bygger på en legende om at den guttungen så dette her, og ble traumatisert for resten av livet sitt, og mora var satt i fengsel i 17 år. Og da han kom tilbake så var gutten bortimot 20 år, og først da kunne mammaen fortelle hva som egentlig skjedde. For det var ingen som ville snakke om det, det var sånn hush-hush. Så han visste at han hadde sett et eller annet forferdelig, men visste ikke hva det var, før hun kom tilbake. Og denne Ellen er min bestefars bestemor. Så reminiscenser av hennes historie har alltid vært i min familie. Jeg har hørt som barn, som har jeg hørt snakke om et eller annet som har skjedd, som er veldig traumatisk. Men når jeg spurte dem, så har jeg ikke vel snakket om det, så jeg følte meg veldig sånn, ja. Å bygge opp en trøm i et menneske er faktisk ikke snakket om det. Det har jeg forsøkt å glemme det. Så jeg skal ikke snakke så veldig mye, annet enn at selv filminnspillingen var ganske komplisert, fordi vi hadde utrolig mye regnstyr med filmen, fordi at disse menneskene driver med regndrift. Og jeg ville jo, siden jeg er same, så ville jo at jeg skulle se på regnstyr hvordan det beveger seg sånn, at dette er laget av en som kan regndrift. Så jeg ville ha regndriftspalett, og det skulle jeg aldri ha gitt meg inn på, fordi at regnstyr lar seg ikke regissere. På ingen måte, så må vi nærmet oss med kamera, så var jo regnstyrene borte over alle høyre kanter, og så spurte vi, kan ikke du kan få dem sammen? Ja, det tar et par dager, så er det sammen. Så det hadde vi ganske mye trøbbel med. Og så var det jo dette med å ha veldig store stjerner fra Stockholm med på laget, som det var kaldt og ikke var så veldig mye luksus der å hente. Og så var det dette med moderne samer, som alle har blitt like luksuriøse som de største stjerner i Hollywood, omtrent. Som
da skulle på en måte, de måtte ha den der tragedien, de måtte se ut som de hadde den der tragedien inni seg. Og vi lever et veldig, veldig enkelt liv for tiden. Bare for i min barndom så var mye hardere bare på 50-60-tallet da jeg var liten, da jeg var barn, enn der nå. Så det, man kan nesten ikke komme lenger bort fra 1850-årene enn 2007-2008. Det er helt, vi lever i en veldig, veldig enkel verden. Og det måtte jeg få disse samiske skuespillene til å virkelig vise og leve igjennom. Så det var mye slit, men vi er frem og tilbake, og men filmen ble noe til, etter 7 års konkret arbeide, og kanskje 20 års forsøk på å overbevise folk om at dette er en historie verdt å se på. Så jeg håper virkelig at dere får en opplevelse. Og det må jeg også si at selv om den tragedien, selv om filmen handler om den historiske, så vil ikke jeg være en historielærer. Jeg vil være en filmforteller. Jeg vil gi den opplevelsen. Det skal ikke sitte og kjede dere, det skal ikke gå ut av salen og ikke ha opplevd noen ting. Eller bare ha sett noen forferdelige ting som ikke er noe verdt å ta med seg. Jeg vil at dere skal oppleve noe. Og det skal være en feel good faktisk, selv om det er feel bad som skjer. Så skal dere på en måte ta med dere et eller annet, som dere kanskje kan fortelle videre til deres barn. Eller kanskje dere har historier som dere har, som dere har lyst til å få fortalt videre. Det kan inspirere til sånne ting. Ja, da skal jeg ikke si noe særlig mer. Nå vil jeg at dere skal se på filmen, og så håper jeg at dere får en veldig, veldig bra kinoopplevelse. Jeg skulle gjerne ønske til dere at det var 10 ganger så stort som Colosseum i Oslo, og at lyden kommer fra alle kanter, men er det en god historie, så funker det seg på et lite lerret. Takk for meg.